President. Felles for mange av oss er at vi har bakgrunn fra lokalpolitikken, enten fra kommunestyret, bystyret eller fylkesting. Dette er min første periode på Stortinget, men jeg har lang fartstid fra lokalpolitikken og næringslivet, deriblant 8 år som ordfører. Hvorfor nevner jeg dette her, president? Jo, fordi jeg ønsker å sette fokus på noen av de utfordringene jeg opplevde som ordfører i en liten kommune på Nordvestlandet i perioden 2003-2011. Det var 2 år med borgerlig regjering og 6 år med rød-grønn regjering. Og la meg fastslå meg en gang, president, jeg kjenner meg ikke igjen i den beskrivelsen som representanten Helga Pedersen kom med tidligere i dag av kommunens handlingsrom under den rød-grønne regjeringen. Men det kan ha sammenheng med at representanten kun har fokus på inntektssiden til kommunene og ikke tar hensyn til kostnadene. Den luksusen har ikke våre lokalpolitikere. I mine 8 år som ordfører opplevde jeg at oppgaven som kommunene forventet å løse ble stadig flere. Det mener jeg er bra, siden oppgaven best løses nært innbyggerne. Men det utfordrer både fagmiljø og økonomi i kommunene. Hvert år ved budsjettbehandlingene opplevde vi å ha for lite penger til å løse oppgaven, president, selv om makrotallene viste en reell vekst i inntekten. Vi måtte prioritere. Som liten kommune ble vi veldig sårbare for endringer. Små endringer kunne gjøre store utslag. Kommunens handlefrihet ble innskreket gjennom økt grad av rettighetsfesting, nye nasjonale føringer og mål og økt antall innsigelser. Makt ble flyttet fra kommune til stat. Slitasjen på lokaldemokratiet ble stadig større, fordi vi følte at vi hadde stadig mindre vi skulle ha sagt, og en tilfeldig byråkrat hos fylkesmann eller riksantikvaren kan i prinsippet overkjøre lokaldemokratiet. Da kan vi gjerne bruke tid på å diskutere realveksten i inntekten, president, og jeg er glad for at regjeringen og samarbeidspartiet følger opp med et godt kommunebudsjett for 2016. Men av respekt for lokalpolitikerne rundt om i det ganske land, kan vi ikke gjøre som representanten Helga Pedersen og bruke storparten av sitt innlegg til å sammenligne inntekten i 2012 og 2014, for så å trekke en konklusjon ut fra det. Det blir for lettvint, president. Skal vi diskutere handlingsrommet til kommunene, må vi også ta inn over oss kostnadsveksten, endringer i oppgaveportefølje, nye statlige krav og retningslinjer, byråkrati knyttet til planlegging og innsigelser, og andre faktorer som påvirker den reelle handlefriheten til kommunene. Derfor er regjeringens forenklingsreform viktig for å fjerne unødvendige tidsjuver og frigjøre ressurser til tjenesteproduksjon. Mye har endret seg de siste 50 årene, president, og utviklingen går stadig raskere. Vei, bane og kollektiv er bygd ut og gjør at hverdagsregionene har blitt større. Det som tidligere var en lang reise er nå innenfor det som vi kan kalle en naturlig pendleravstand. Men der fremdeles store utfordringer på samferdselssektoren. Regjeringen og samarbeidspartiet gjennomfører et historisk samferdselsløft, der det å bygge sterke bo- og arbeidsmarkedsregioner står sentralt. Det vil bidra til å styrke verdiskapingen og legge til rette for vekst og utvikling i hele landet, president. Den teknologiske utviklingen skjer i et formidabelt tempo. Norge er et av de landene med høyest bredbåndsdekning. Det betyr at vi kan gjøre oss nytte av teknologi raskt. Avstand handler ikke bare om fysisk infrastruktur, men også om den digitale infrastrukturen. Ny teknologi gir nye muligheter for kommunene og vil gi innbyggerne helt nye tjenester og økt kvalitet i tilbudet i årene som kommer. President, jeg nevner dette fordi dette også har betydning for kommunenes handlingsrom. Der Arbeiderpartiet reduserer denne diskusjonen til å bli en debatt om størrelsen på rammeoverføringer og skatt, tar regjeringen og samarbeidspartiet grep og gjør tiltak som har betydning for kostnadene i kommuner og kvaliteten på tjenestetilbudet. Vi gjennomfører en helt nødvendig kommunereform som vil bety økt lokaldemokrati, mer makt til kommunene og økt handlefrihet for våre lokalpolitikere. Det vil gjøre en forskjell, president. Vi er enige om at kommunene skal ha gode og forutsigbare inntekter, og det har regjeringen og samarbeidspartiet levert i 3 budsjett. Men vi må også kunne gjøre de andre grepene som er viktige for kommunenes handlingsrom, og der henger dessverre opposisjonen etter, president.